I samarbeid med Trygg Trafikk satser Kristiansund Ballklubb på trafikksikkerhet. Alle ballhengere på idrett har lært om trafikksikker transport, trekant og trening. Suksess på fotball krever selvfølgelig trygg transport. Dagens ballhengere kommer fra CFK. Gi dem en velfortjent applaus, mine damer og herrer. Se på den til altså, ifra Klausnenga. Vi skal presentere gjestene først. Ulfaker Kisa stiller med disse 11 i dag. Nummer 1, Alexander Vangen. Nummer 3, Rasmus Birberg Kristiansen. Nummer 4, Johan Laksdal. Nummer 18, Edmir Asani. Nummer 25, Johan Kolbjørnstrud. Nummer 7, Lars-Jørgen Mork. Nummer 8 og kaptein, Truls Jørstad. Nummer 11, Morten Jæver. Nummer 16, Kristoffer Ødemarksbakken. Nummer 14, Sores Amadi. Og nummer 24, Magnus Killenberg Nikolaisen. Hjemmelaget stiller med følgende 11 i dag. Nummer 30 og keeper Elias Valerhaug. Nummer 2, Joakim Bjerkås. Nummer 3, Dan Petter Ulvestad. Nummer 15, Erlend Ernst Syvesen, kaptein. Nummer 17, Ali Koli. Nummer 5, Paul Erik Ulvestad. Nummer 9, Magnus Damnestrø. Og nytt nummer for sesongen 86, Andreas Rensson. Nummer 10, Liridon Kaludra. Nummer 18, Sean Alassane Mendy. Og nummer 29, Karamoko Daouda Bamba! Trener for KBK, Christian Mikkelsen. Assistenttrener Ole Olsen. Trener for Ulsaker Kisa er Tommy Berntsen. Vi oppfordrer publikum til å ta opp alt av effekter. Vi er klar for Floa som flyr i mitt hjerte. Alle som en har pynta seg blå, kjenn på ei ørlita tå. Skal vi stå,
ønsker oss velkommen oss til Kristiansund stadion og sending fra C-Sports. Her skal vi gi dere kampen mellom Kristiansund og Ullensaker Kisa. I studio Viktor Haran, og du hørte så vidt kanskje noen strofer fra klubbsangen som toner ut over Kristiansund stadion. Det stor stas i Kristiansund i dag, for det nemlig innvielse av den nye stadion. I fjor så spilte jeg det på idrett, litt lenger ned mot sjøen, om man skal si det sånn, og sentrum. I dag og i år så blir det altså ny stadion her i Kristiansund. Ny avtale inngått, og ny bane er klar, og de er ikke ferdig helt enda. Veldig mye grus og styr rundt om, og ikke ferdig med alle tribuner, men ser jo bra ut så langt i alle fall. Og skal ikke være så mye å si på baneforholdet. Det som kan ha litt å si denne dagen, det er vinden. For her er det skikkelig sørvest. Det går opp i en liten kuling, tror jeg. Den går på tvers av banen her i Kristiansund. Så her gjelder det å få holde ballen langs bakken. I alle fall skal det bli noe skikkelig spill. Men det kan vel begge disse to lagene her gjøre. Begge lag i dag er jo sagt i alle fall at de skal ha en spillende fotballag. Ha ballen mye på fot, og det kan passe bra da for været i dag, rett og slett. Se fram til et spennende oppgjør. Det er jo to lag som kom dårlig ut her i årets serie første divisjon. Ullkisa tapte jo på heimbane mot Sandefjord, en av favorittene i divisjonen i år, som i fjor for så vidt. Og Kristiansund, de gikk på et enda verre tap, 3-0 borte mot Alta, kontra i senk der oppe i nord i hall. To revansjesugne lag, med andre ord, som er klar til å få sin første seier, og for øvrig også sine første mål i årets første divisjon. Vi er 0-3 og 0-2. Det er laget som ligger på bunn her som møtes. Men om disse to lagene blir bunnlag utover sesongen 2014, det er vel alt for tidlig å si noe om, og jeg tviler vel for så vidt litt på det. Kristiansund hadde jo veldig god fjorårssesong, og lå jo og kjempet faktisk om å være med om å få spille om opprykk før det skar seg litt på slutten av sesongen. Ullkisa også, nei, kjemper vel kanskje litt lenger nede, men ny trener da i år med Tommy Berntsen på plass der. Tidligere Lillestrøm spiller, og var vel innom Lyn og spilte vel også der og tok over midt i sesongen der en periode. Da kom Novel fra da han trent Lillestrøm sitt juniorlag, Tommy Berntsen. Kjent som en spiller som vel aldri ga opp, og er vel tenkt å forvære det på sitt Ullkisa denne sesongen. Kristiansund også har ny trener. Det er da assistenttreneren som har fått opprykk, og det holdt seg slik at Geir Bakke, som trente de siste par sesongene og oppe i første revisjon, han forsvant til Molde for å bli en del av trenerteamet med Tor Ole Skullerud. Og da var det Christian Mikkelsen som fikk ta over og fikk en dårlig start. Men er likevel veldig optimist nå før kampen og håpet at det skulle snu det i dag. Og laget der stiller da som følger med Alexander Vangende mål og Ullkisa bortlaget først. Rasmus Kristiansen, Johan Laksdal, Edmir Asani og Johan Kolbjørnsrud i forsvaret. Mork Gjørstad, Gjever, Ødmarksbakken er på midten. Og Amadi og Nikolaisen er det som er på topp. Kristiansund er stille uendret for sist, og her gjenger de rett i angrep. Og skal komme litt tilbake her da, etter hvert som spillet går for et stopp i spillet her, og kan passe utmerket. Her er da laget. Valderaug i mål, Joakim Bjerkås, Dan Peter Ulvestad, Erlend Sivertsen og Aljo Koli i backfiren. Ulvestad, Stamnestrø, Røsan og Kaludra på midten. Og på topp, der er Bamba og Mendy, fjorårets toppskårer for Kristiansund. Enda ikke kommet i gang da med skåringen, men er veldig sugen på selvsagt å få kommet i gang
med första målet i årets säsong. Lite frispark här då. Nämnde Mendy lite väl ivrig där i ryggen och frispark då. Domar idag, det är Jan Morten Tenney från Oreneset och assistentdomar är Ole-Jonny Løfeldt fra Tiller och Jim André Dyb fra Valder. Og fjerde domar Sigurd Smius Kringstad också fra Valder. Strømmen mot Ranheim och en kamp ferdigspill Tiller i dag. Tromsø har slått alle fall. Så bryter Kristiansund, prøver på en lang ball i retning Bamba. 5 minutter og stopp over tid. Fabtimendi får ikke kontroll. Gjørstad fint på plass der og får rydde under den. Og så går den utover siden til innkast utkisa. Jeg har sagt i forkant fra treneren at de skulle prøve å spille ball. Holde den ballen i laget. Og så... Kisa på kontring gjerne. Nå kommer jeg frem langs siden. Innlegget er bra. Og så får det ryddet under i første omgang. Sportland prøver på et langt skudd. Nei, prøver en vipp inn i feltet. Den blir brutt, men Gjørstad får Kisa. Ylvestad header under. Men de... Og så får Kisa kontroll igjen og får spilt bak til Laksdal. Islendingen som kom fra Stjernen i Island da, nå før sesongen. Kristiansen. Sånn tilbake til Kristiansen, litt fram og tilbake i, mens de venter på en åpning. Vi har vel plenty som kan forvente å se mer av utover i disse minutter. Starten. Bra brutt der da, så ut mot Laksdal, høyre bekken. Går helt inn til keeper Elias Valderhaug. Stor kjemer, 3-4 kamper i fjoråret, Elias Valderhaug. Skulle være egentlig første keeper, men ble skadet rett før sesongstart. Da, i selv siste treningskampen før sesongstart. Og kom aldri inn igjen som første keeper i fjorårssesongen. Men i år så har han stått vi satser på da. Første kampen er her i alle fall. Sivertsen. Det blir Ustad som prøver å finne Kaludra. Ja, det er litt upresist i starten, og Kristiansund er i alle fall ikke kommet i gang skikkelig. Akkurat nå, siste første minutter, ser vel Ulkisa som ser tryggest ut med ball. Selv om det heller ikke har fått til noe spesielt enda. Langt utspark da fra Valderhaug. Bamba. Mot Mendy, men over og... Så får också Alexander Vangen hos Kisa där bort i ballen. Och som ni höjer det tänker jag i mikrofonen här. Det är vindfyllt i Kristiansund i dag. Men det är faktiskt roat sig lite i förhåll till för en timmes tid sedan. Så det går rätt i vägen. Satsar på att spillet inte blir plaget allt för mycket av det då. En förhållsvis stark Sivien som är akkurat nu. Bra brutt og bra spill nå fra Ulkisa. Prøver å komme seg fri på venstrekanten. Klarer ikke det. Og så er det Stammestrø som blir tatt siden han prøver å komme seg forbi Mork. Ja, som var på den siden. Nei, det var ikke det. Men i alle fall et frispark da. Laget fram Kristiansund. Lange baller som prøver å få videre mot Mendy. Tilbake til Bamba. Og så er det Kaludra. Kan du avslutte da? Inne 16. Prøver å finne medspillere inn i feltet der. Blir for upresist.
Ulkisa får bryt. Då blir det en kjapp kontering. Nej, så blir det bra stoppet av Stammestrøm där. Som hindrar att Ulkisa kan komma i kontering. Ja, första möjligheten då för Kristiansund till att skapa farligheter där. Och en lätt uprecis av Kalydra som hindrar det. Och så är det Laksdal som kommer upp langs högra sida. Så är det bra gjort där då från Røsand. Bamba startar upp och stoppar. Får med sig Kalydra. Och så blir han löft upp. Går på igen. Kalydra har en fin passning ut till högre och så inlägger han. Ja, det blir muligen tatt av vindene. Og også offside på Kristiansund der. Ja, hvis du løfter ballen noe særlig mer enn to meter opp i lyftet her, så vet du aldri hvor den lander den, tror jeg. Vanskelig å få presist innlegg inn i sivinden her. Seg god tid, keeperen. Venter. Ulkisa flytter seg fra venstre mot høyre. Hele 4-5 første spillerne i alle fall. Så blir det upresist. Da blir det kast Kristiansund. Forholdsvis store utskiftninger i begge disse lagene her i første divisjon. Kristiansund er faktisk vel byttet ut 11 spillere siden i fjor. Det er jo ganske ekstremt, som man kunne si. Selv om kjerner i laget er vel fremdeles intakt. Og så er det, ja, føler seg tatt der Mork, men dommer Tenney mener at det var ingenting. Ok, gang så er det samme tendens. Keeper vinker ut laget. Vi flytter opp og prøver å vinne ballen da inne på motstandshalvdel. Ja, da er det fordel at ballen kommer over til motstandshalvdel. Klarer ikke det. Da kan Morke få med seg ballen for Ulkisa. Så bryter jeg for Laksdal med seg ut på høyre kant. Og se om Laksdal satser på å komme seg ned langs siden. Gå tilbake igjen. Da til Giver. Så er det Røsand som er bra ballvinner for Kristiansund. Presser i alle fall fram et tilbakespill. Og begynner på nytt da. Ulkisa. Prøver å spille seg gjennom her, men Ulvestad hos Kristiansund får brutt der. Det snakkes om Paul-Erik Ulvestad. Det er to Ulvestad i Kristiansund. To brødre, Dan Peter og Paul-Erik Ulvestad. Sivertsen. Paul-Erik Ulvestad da. Kalydra langs sidelinja. Inn mot Bamba og Mendy, men Ulkisa får headet ut til et hjørnespark da. Det kan bli farlig nok det. Ser vi presist når vi har stått seg på en høyt innlegg, eller det blir en kort inn da til Kalydra. Ja, velger en kort det. Så flott inn til Kalydra igjen, som er inne i feltet for å legge inn da til Ulvestad. Men ballen blir klarert. Nytt innkast. Skåring i Vargen. Nest 2 fra Hamkam. 1-0. Ok, Kalydra prøver å helse sparken flott da til Mendy, men greit oppfatter det fra forsvar til Ulkisa. Mendy lavt inn. Ballen høyt ut. Paul-Erik Ulvestad. Finne Kalydra der. Bra gjort det. Etter Røsand. Så litt upresist der. Og
Bra pressa fra Utkisa-forsvaret, Sivertsen. Tilbake igjen til Dan Peter Ylvestad. Koli. Så blir det upresist. Kisa starter altså, har byttet ut tre spillere da, fra forrige lagoppstilling mot Sandefjord. Inn det kom Morten Gjever, Kristoffer Udmarksbakken og Amari. Som to av dem kommer også inn mot Sandefjord. Røsand prøver å nå Bamba der, men vanskelig å beregne, som førnemt da, din vinden. Skinner også sola over Kristiansund stadion. De setter oss jo pris på. Noen ganger da, prøver på et langt utspark, Alexander Vangen. Enkelt for Kristiansund i første omgang. Får klarert den videre. Røsand ut til Kalydra, som er mye involvert nå. Sette stor fart frem her. Kommer også inn i 16, og blir vel ikke taklet, men er dommer. Repriser har oss dessverre ikke her i dag, så kan vi ikke vise hvordan det var i repriser. Så får oss tro at dommeren hadde helt rett. I den, Måke vender innover. Så blir det nok en gang enkelt for da Peter Ulvestad og Polerik Ulvestad, som stopper mye bak her. Kjemme Kalydra framvei nok en gang. Finner Mendy, Mendy er farlig. Skyte! Ikke stilt inn skuddfoten i alle fall. Langt utenfor fra Mendy. Som vel også tok litt tid i fjor før han fikk i gang skåringsfrekvensen sin. Var veldig bra etter kort, men de... Fremdeles altså er det ingen skåringer her i Kristiansund. Det er 0-0. Nå ser jeg altså at 12 minutter drøyre ute i kampen. Kristiansund, andre ballen her da, med Røsand, ut til Koli. Tilbake igjen til Koli. Koli kom fra Molde på lå. Står den ut til nytt innkast. En gang Røsand som vinner ballen på midtbanen for Kristiansund. Og Røsand og Polerik Ulvestad skal jo være defensiv midtbane for Kristiansund. Ballvinnerne. Så langt så har det fungert bra, skulle han tro. Kristian Mikkelsen er fornøyd med de to, og etter hvert nå så er jo også Kristiansund begynte i alle fall å nærme seg litt 16 meter, og nærme seg skikkelig første store sjansen, men enda så er det ikke for noen noe sjans å snakke om egentlig. Tenne, men at gjort en ulovlighet her der, og vil Kisa kan prøve å komme seg fra hver angrep igjen. Så han inn til Kristiansen. Kristiansen løfter frem hver i retning Udmarksbakken, men vi brutt nok en gang. Asani, ja, bra gjort det av Asani. Vi må også prøve mot Udmarksbakken, men Koli har god kontroll ut på kanten der. Ikke
mycket storspel att snacka om så långt. Första minuten här i Kristiansund. Det blir lätt uprecist från bägge lag. Men Kristiansund är väl som akkurat nu i alla fall har mest boll och är närmast och kunde kvala ett sånt lite övertag. Man ska fördela det. Sivertsen tillbaka igen då till Dan Peter Ulvestad. Bjerkås, Koli och så framvär i rättning av Bamba. Rösanna för Kristiansund. Och så är det en feil av Paul-Erik Ulvestad. Det gör att Ulf Kisa kan komma med Mork. Mork får med sig ballen, får inte frispark. Så är det en skade på en Kristiansund-spelare. Ja, ser det ut som att fått sig en sträck kanske. Erlend Sivertsen är det som ligger där. Det är uteläggning på Aspmyra, Bodrum-Sogndal 1-1. Spørs da om Sivertsen kan fortsette. Ser vel ikke helt bra ut der. Utkisa spilleren der trekker seg tilbake og har litt pep-talk og tegner og forteller litt til hverandre ut på utenfor TV-bildet. Hvordan skal komme tilbake igjen og få litt mer sting i angrepet sitt, litt mer spill. Som dere hører så er det godt med vind i mikrofonene her da. Frisk sidvind, eller vind går mer eller mindre på tvers av banen her. Vi får se om det skjer noe. Enten så må vel Sivertsen av banen, eller så... Tor Sivertsen har i samarbeid med Kristiansund Barklubb utviklet fra Kåbrød, som er svaret på utvalgte dagligvarerbutikker. På beina, nei, han er rett og slett nødt til å gi seg, ser ut som Sivertsen. Ikke han klarer å gå av banen en gang, da er det vel game over for Sivertsen. Også å spørre til KBK's bolla og KBK-kaka. Vi har kjøpt de produktene, så støtter du klubben i ditt hjerte. Det blir gjort tegn til at det må byttes her. Kapteinsbinde må avhande også på Sivertsen. Vi robber av Joakim Bjerkås der. Og dessverre for et svært spillvite. Utgikk spiller nummer 15, Erlend Sivertsen. Innspiller nummer 11. Tommy Edvardsen, velkommen Tommy. Tommy Edvardsen inn da. Dan Peter Ulvestad tek over kapteins bindevel. Og inn med rutinerte Tommy Edvardsen. Ja. Får se om oss for å få i gang litt mer spill og litt mer godt spill, ikke minst, her i Kristiansund. Nok en gang så prøver jeg å spille den ballen langt ut, og går i hvert fall over på motstanderhalvdelen nå da. Men Ulkis har ingen problem med å få brytte. Prøver å få sette i gang mot, men vel optimistisk den. Så er det Mendy som heller ikke klarer å få tatt ned den. Da mens vi det utspill. Så vinner Ulkisa der. Ja, for kapten. Nå har vel gått opp til 3-2 mot Nikolaisen da. Også et greit forsøk, selv om ikke traff mål der da. Ja,
forholdsvis rolig for Nikolaisen på topp der. Ikke mye ballkontakt spissen til Kisa. Ut mot Edvardsen da, som får vel sitt første spark på ballen. Inn til Kaludra. Stort sett når det er Kaludra, det skjer litt Lirdon Kaludra som talentfull spiller. Var jo også på prøvespill, trent i alle fall med AZ i Nederland i fjor, midt i sesongen faktisk. Men skrev ny kontrakt med Kristiansund da, før etter året. Edvardsen. Bra nedtak der fra Mendy. Så kommer Colli, og så det var et dårlig mottak, men fikk bra fart på Colli. Får med seg ballen. Ingen hjelp der ute. Men han klarer å få ballen inn i felt også. Og så er det snus, og så faller han, og så nytt skudd! Åh, det var like før det at Stammestrø kunne notere Kristiansunds første for året. Men fikk ikke presse den langt nok ned da. Men bra gjort og bra jobb av Colli. Ute på høyre kanten som kom seg forbi to Ulkisa-forsvarere av, og fikk også lagt inn i feltet. Ja. Nærmest i alle fall, altså vi er så langt i Kristiansund. Ylvestad. Så blir det bare beina under fremover. Edvardsen får vel den videre, ja, til innkast. Ja, så er to holdning på banen, så det kastet må tas på nytt. Dagens beste KVK-spiller kåres av kampsponsor Zlatan og Peugeot. Premien er en sportspakke av en verdi av 600 som leveres av Life i Gålesa. Peter Ulvestad gir det sikre og trygge. Et spark og rett ut med ballen. Prøver ikke å gjøre noe lurt å ta ned eller sånne ting. Innkast da. Inn i feltet for headeren videre. Så blir det klarert. Så er det Mendy som vinner den, men dommer Tenne har sett noe som var verdt å blåse før, litt før her. Ulkisa med ballen og Mork. Ja, sliter med å få ballen til å legge still faktisk i vindkastet her i Kristiansund. Mork med frisparket. Fem mann da. Rundt 16 meter for Ulkisa. Seks faktisk nå. Det blir farlighet her ute av det. Nå bakerste prøver å legge den inn igjen, men bommer rett og slett på ballen her. Det innlegget, da blir det et nytt innkast av ballen inn på Ulkisa sin banehalvdel. Laksdal. Tilbake til Laksdal. Det blir et langt spark. Jeg har prøvd i alle fall, men Kaludra får med seg ballen der. Prøver å få med seg Bamba også, men Bamba får ikke ballen forbi forsvaret til Kisa. Så vinner Bjerkås for Kristiansund. Tilbake til keeper Valder også, som ser etter Mendy. Kristiansund som nok en gang vinner ballen og kommer fremover. Colli nok en gang, og så prøver han et innlegg, men det var langt overalt og alle. Ja, oppbildet da Colli etter sitt vellykka raid for noen minutter siden. Skal levere sånn med Kristiansund at de skal komme frem her med bekkene sine. Og at midtbass skal skje med Bamba. Nå den, ja han gjør det. Får snutt opp også inn i 16. Prøver han et skudd da. Han gjør det i
Forsvaret. Tilbake til Edvardsen. Hardt inn i feltet. Og så klarer vel Ulkis å ordne den biffen. Mot Nyhever. Fin ball ut til Kolbjørnsrud som videre framover til Udmarksbakken som blir taklet. Spilt i drøye 25 minutter her i Kristiansund. Det er fremdeles 0-0 og ingen stor fotballkamp å snakke om. Kristiansund har jo nærmest hatt et par skudd som ja, kan si det er nærmest et værliggende i alle fall, men fremdeles altså så har keeperen ikke vært i aksjon når det gjelder redninger. Spørsmål da, Ulkisa inn i feltet mot bakerste, heading! Og der må i alle fall Valderaug i aksjon og få fisteren over, men avlåst for offside var det når Kolbjørnsrud var han som var oppe der. Han fikk... nei, det var i, langt ifra Kolbjørnsrud. Det var Mari selvsagt som var der og fikk teste Valderhaug sin reaksjonsevne. Så er det Colli som er noen ganger inne på Kristiansund sin vanhalvdel. Stammestrø. Bra finte inn i feltet. Der er det Kalidra som får avslutte, men rett i beinet til Laksdal og Le. Kalidra. Inn mot, oi på fem meter! Får du snutte rundt her da? Nei, gjør det ikke det. Vel selvsagt ha straffe der inne når det ikke ble noe av, men ingenting, sier dommer til henne. Så var det for så vidt helt greit ut også. Klart rett og slett ikke å få kontroll i bomba. Bra press av midtforsvaret til Ulkisa. Edvardsen tilbake til keeper Valderhaug som vel bare slår den langt fremover. Men de får den ikke med seg. Ulkisa vinner tilbake til Mork. Amadi inn i feltet, forbi han. Noen spark langt ut, men Kristiansund vinner den. Ja, så er det Røsand som takler greit der, mener dommer. Og så nok en gang en upresis passning, dessverre. Fremdeles altså uten skåringer av disse to lagene her da. Etter å ha spilt i over to timer med fotball i første divisjon året 2014. Så holder jeg på å rotere til eget mitt bane der, men heldigvis så i Laksdal rolig, og keeper treffer bra. Får den langt ut. Edvardsen da med innkastet. Ut til Colli. Innkast. Vel langt ifra der som egentlig ballen gikk ut. Vel hissig der Stammestrø. Ivrig etter å få lag i angrep, selvsagt. Colira med i ballen. Colli, Stammestrø, Ulvestad. Tidligere Molde Alemann. Bare innkast der. Helt tilbake til midtforsvaret og til Asani. Asani til Gjever.
Gjerstad. Så en passning da. En god passning også inn i 16. Får du snutte, klarer ikke det. Koli presser ut og får også klarert. Og så blir Bamba stående og venter på ballen, og det ja, ok. Så mener Tenne at det var frispark. Og da sa han jeg var litt for hardent der. Ut til Edvardsen. Røsand. Så blir vi tilbake igjen til Dan Peter Ulvestad. Kan vi dra fram til Edvardsen. Men de trekker utover, prøver å finne Kalidra og gjør også det. Kalidra langs linje og inn da. Tilbake igjen til Mendy. Mendy ser etter Bamba, så skyter rett og slett Mendy. Til Kalidra, Kalidra ut igjen. Så Røsand som blir taklet akkurat ut på ja, 17 meter av Amadi. Det var vel i grevens tid at Amadi kom inn der. Gult kort blir vel også da til Charles Amari. Bra angrep, og Mendy da som der alle venter igjen et innlegg. Prøvde et skudd. Keeper Vangen var med på den, så var det spilt ut igjen da. Og i det Røsand skulle fyre av fra 17 meter, så ble det også taklinga der. Og Amari med gult kort, farlig selvsagt, når det er på ja, 17, er vel ikke, kanskje 16,2 meter. Ja. Kalidra, Edvardsen, Stamnestrø. Kan det bli årets første mål for Kristiansund? Første målet på ny stadion. Hvem er det som skal prøve? Er det Edvardsen eller er det Kalidra? Det er Kalidra som skyter! Åh, nydelig redde av Alexander Vangen! Godt frispark! Flott redning av Alexander Vangen! Ja, bra! Bra to gode prestasjoner der. Frispark og redning. Feltet, helt gjennom feltet også. Nå var det ikke den Stamnestrø. Nei, i herdig forsøk, men dessverre. Ut da til innkast Kisa. Ja, bra. Bra redning, om jeg må si, av Vangen. Så er det Kristiansund som nok en gang kommer. Nå er det skikkelig fart på angriperen til Kristiansund. Står frem der. Stamnestrø prøver et skudd derifra. Det var veldig optimistisk. Colli inn i feltet. Mot Mendy. Bamba får ikke kontroll. Edvardsen. Nå er Ulkisa litt rystet, kan det virke som. Og nok en gang et frispark. Ja, denne gangen Kalidra som blir taklet. Kjør Kristiansund da. Jeg fikk blod på tann, et frispark og situasjonen i forkant. Stamnestrø prøver et skudd derifra. I bakken foran keeper, men det lurer ikke Alexander Vangen. Får nok en gang ballen ut forbi mål og ut til hjørnesparta for Kristiansund. Det er farlig når ballen spretter rett foran keeper, men Alexander Vangen han var med. Og så er det et innlegg i frispark. Corner inn. Inn til Mendy. Edvardsen prøver å trekke seg fri. Klarer ikke det. Vi stopper der, og så lang ball som Vangen ikke klarer. Og får gjort noe med. Udemarks bakken. Kun bakken står det på drakta. Det kan, er vel ikke alltid plass til når det er så langt navn. Dermed bakken altså.
0-1. Edvardsen inn til Lustad som med et dårlig forsøk på å finne mot medspiller. Mork spiller veggen med Røsand og får igjen ball. Innkast til Ulkisa. Ja, en nokre minutter der Kristiansund kjørte litt på. Og nå er det Ulkisa som kan komme i angrep. Får løfte opp laget sitt. Langt innkast. Men får ballen under der. Det er Kolbel Stamnestrø som får den unna. Kolbjørnsrud. Fram mot Ødemarksbakken. Bjerkås, Colli, så er det lett grøt frispark der vel fra Colli dra. Skåring i tippeligaen igjen, Bodø-Glimt Sogndal 1-2, Ulrik Flo. Så en kort frisparkvariant der Ulkisa inn da til Amari. Legger tilbake også et skudd, og det er et bra skudd også, men ikke nok kraft på det. Og dermed så har Valderhaug grei kontroll. Presist utkast. Bra gjort av Stamnestrø. Røsand som ikke treffer medspiller. Stamnestrø vinner ballen igjen. Videre til Røsand. Røsand med en liten vipp inn i feltet, 16 meter, og så kommer Mandy. Røsand igjen, ny vipp. Og denne gangen da, Mandy! Åh, nok en gang så er det keeper Vangen som holder Ulkisa inn i kampen. Ikke ferdig igjen da. Og der får Ulkisa og Amari. Altså en feil passning nesten fra Amari. Amari får miste ballen denne gangen. Tar den ut til... ja, prøver å få den ut og får også roa ned. Det er bra gjort det av Amari. Ja, tre bra redninger nå fra Vangen. Det nærmer seg en Kristiansund-skåring. Sånn som det er nå. Straks, ja, 7 minutter igjen til pause omtrent. Litt fart og varte også et øyeblikk i heimpublikummet her, som er i ganske bra antall, må man kunne si. Selv om vinden og været nok holder en god del vekk fra Kristiansund stadion i dag. Har vel solgt en 800-900 sesongkort, sånn underkant 900 i her i Kristiansund. Det er jo ikke verst det. I fjor så lå det vel på rundt 1500 per kamp tilskuere, og det er jo brukbart. Vi minner altså om at foreldre og barn fra CFO i Pøy... Skal vi se, kornet da til Ulkisa. Mork er det som går ut for å ta den. Lars-Jørgen Mork. To mann foran keeper Ulkisa. Han kommer også en tredje, og så har det en mann på bakerst av Mori. Mot Amadi, som også får hord på den, men ikke nok kreft på den, så et spark som går langt over mål fra Morten Giæver. Ja, lev litt kampen nå. Siste 10 minutter, så er det bra trykk, og det er Kristiansund som først og fremst er farlig. Da Amadi langt tilbake på egen bane all del for å redde under. Får også gjort det. Giæver. Kristiansen. Ja, tilbake igjen til Kristiansen. Prøver å presse litt høyere nå da, Kristiansen. Vi har fått upresist framspill fra Ulkisa. Det blir innkast nok en gang.
Vad sa ni? Och så är det Giver. Ut igen tillbaka igen till Rasmus Stenberg Kristiansen. Giver tillbaka ner som mittstoppar. Då, mittbanespillaren. Pröva fina öppning som kan skapa nog farligheter för Ulkisa. Klar inte det. Där då, nej. Greit brutt fra Ulvestad. Laksdal. Mork, fin tunnel på Rødsand der fra Mork. Og en nydelig passning. Ja, nesten det så bra ut. Og akkurat tist nok frem der med Alou. Koli för att rädda den. Men, bra tendens här från Mork i alla fall. Stammeströ. Vänt sig grejt och så startar Bamba. Kjapp till beins också. Sani må bare beinen ut til Jørnes Park. Det ble farlig sist på Jørnes Park for Kristiansund. Kan det bli en skåring nå rett før pause? Kristiansund, sine spillere, de startet langt ute. En inne på streken, og det er Bamba. Bamba som kom fra Kongsvinger vel, i år. Inn i feltet da. Så Amari nere og får rydda under. Så kan Ulkisa komme. Stor fart både på høyre og venstre. Og så ja, nå den ballen. Bra gjort. Og så prøver en sklitakling Edvardsen. Og den var lykkes han veldig godt med. Morten Giver som vel burde gjort fått litt mer ut av den. Stoppa upp rätt och slätt. Så kan Ulkisa komma igen nog en gång. Grejt tackling med de här och så är det Kaludra då. Teknisk bra spelare Liridon Kaludra. Til Stammestrø, Mendy, og er klar ute på venstre kant, får også ballen der. Og så er Bamba inn i feltet. Hva gjør du da, Mendy? Får meg tilbake til Stammestrø, og han skyter veldig, gjør han! Åh, en fotsredning fra Vangen. Nok en god redning, nok en avslutning på mål fra Kristiansund. Og Vangen er definitivt Ulkisa beste spiller så langt her oppe i Kristiansund. Ja, noen gang så var det Stammestrø som fyrte av fra forholdsvis langt hold. Noen gang dypper ballen rett foran keeper. Og noen gang så var Vangen akkurat der han skulle være. Og fikk rydde opp for Ulkisa. Bjørstad for bortelaget. Da er det vel rett for at de noen ganger er ferdig. Ja, kunne blitt farlig der for Mork, men jeg får vel tro at Alexander, eller Elias Valderhaug hadde kontroll. Klipperen til Kristiansund. Minimumtillegg i spilletid, 2 minutter. Ja, som blir lagt i 2 minutter, det var skaden da til Sivertsen, som måtte gå ut tidligere omgangen her. Koli. Stutter rundt
og fyrt av framover mot Mendy, men de får ikke kontroll. Bra forsvarsjobb fra Ylkisa, Mork til Laksdal. Tilbaken til Mork. Så bryter Røsand bra der, men Asani får den langt ut. Gjev her, Tjerstad til venstrekanten da, som har 2-3 mann inn i feltet. Ballen inn i feltet der, og så velger vel Alexander. Og ikke bokser den, Elias Valderhaug. Et langt utspill da. Prøver i hvert fall å få det langt ut, men stopper han trent på midtstreken også. Får lagt inn i feltet også. Oi! Ja, den var veldig, ikke veldig kontrollert vel, fra forsvaret til Ylkisa. Nok en gang så er det Stammestrø som ivrig å få lagt inn i feltet også. Og nok en gang corner. Og der er Amari ute og får headeren langt ut, og så er det pause her i Kristiansund. 0-0 er det, og den forholdsvis jamn start på kampen. Første omgangen så tok Kristiansund mer over og skapte også en del farligheter. Og Alexander Vangen er grunnen til at det står 0-0 her i Kristiansund. Frispark fra Kaludra og skudd fra Stamnestrø. Ingenting hjelper for Alexander Vangen. Han har holdt målet rent. 0-0 er det da etter det første 45 her. Blir det scoring i Kristiansund? Ja, det får du fylle med på neste 45 minutter. Du har tatt oss en pause her, tilbake igjen når andre omgang starter. Stå starkare enn vargen mot vår.
Slottland og KAS er stolt hovedsponsor av KBK. I dag har de biler utstilt på stadion. Se en nærmere titt på dem bak korttribunen der det er tribuna. Det står de utstilt. Og det er da biler som skal overleveres til spillere i KBK etter dagens kamp. Vi har følgende resultat fra fotballrunden så langt. Starter med tippeligaen. Bodø/Glimt, Sogndal, der står det 1-2. Sarpsborg 08, Start. Der har Sarpsborg gått opp i ledelsen 1-0 rett før pause. Så Sarpsborg 08, Start altså 1-0. Strømsgodset Ålesund, det står det 0-0. Rosenborg Odd, den starter klokka 19, altså om 8 minutter. Kamp tidligere ferdig i dag. Stabæk hadde hjemmekamp mot Molde på Madderud. Det ble 0-2 til Molde. I Premier League det står det 0-1 i oppgjøret Swansea-Chelsea. Og tidligere i dag har Liverpool slått Manchester City 3-2. I første divisjon kamp startet tidligere i dag. Tromsø-Alta, det ble det 1-0 til Tromsø. Øvrige resultat, Bryne FK Bærum 0-0, ikke bekreftet. Det er halvtidsresultatet snakket om. Nelsotra Hamkam, det står det 2-1, ikke bekreftet. Hød Tromsdal 1-0, ikke bekreftet. Hønefoss Jøndalen 0-0. Kristiansund Barklubb altså, Ulsaker Kisa 0-0. Og Strømmen Ranheim, det står også 0-0. I engelsk FA Cup spilles på Wembley. Hull leder 4-2 mot Sheffield United. For de som er interessert i Bundesliga, Leverkusen var slått Hertha Berlin 2-1. Hoffenheim leder 2-0 mot Augsburg. Fransk liga, Nantes, Avant-Guingamp 1-0. Lyon, Paris Saint-Germain starter klokka 21. Og Stade Rennes, Saint-Étienne, det står det 2-2. Og for de som følger med dansk Superliga, så har vi da Ståle Solbakken som leder FC København. De leder 1-0 mot AGF. Randers har tidligere i dag slått Viborg 3-1. KBKs generalsponsor i 2014 er Sparebank 1 Nordvest. Hovedsponsorer er Bunnpris, Angus Gaupset, Mosnes AS, Bunnpris Brunnsvika, G-Sport, Umro, FG Eiendom AS, Thor Sevaldsen AS, Amfi, Tidens Krav, Vest Elektro AS, Odin, Vestbase AS, Slottlam & Co AS, Amerika, Rika Hotel, Lønheim Entreprenør AS, TT Prosjektutvikling, Optima Helse, NEAS, SR Group og Subsea Base. KBKs partnere i 2014 er AAK, Alfred Berge Synsson, KBBL, West Supply og Triohus.
myself forgot I did. And now, when all is done, there's nothing to say. You have gone and so effortlessly. You have won, you can go ahead. Tell them all I know now. Shout it from the rooftops. Waiting on the sky at night. All we had is gone now. Tell them I was happy. And my heart is broken. All my scars are open. Tell them what I hope would be impossible. Da kan oss ønske velkommen tilbake til Kristiansund stadion, nye stadion til Kristiansund, som ikke har fått opplevd noen skåringer enda. Det 0-0 her etter det første 45, og spillerne som dere ser er nå på vei inn igjen da, på bana. Og for dere som ikke har fått med dere første omgang, så er det verdt å nevne at Kristiansund hadde 4 gode avslutninger på mål, men i mål så har Ullensaker Kisa Alexander Vangen, og han har hatt en prikkfri kamp så langt. Gode redninger som har holdt Ullensaker Kisa i kampen. Her har vært en, og er for så vidt, en sterk sidevind sør-vest her oppe, og den går mer eller mindre på tvers av banen. Ser ut som det roer seg litt da, med vinden, så det kan hende at det blir bedre vind noen gangen når det gjelder vind. Men 0-0 er det i alle fall, og nå skal vi se om vi har gjort noen endringer. Jeg kan ikke se det i første omgang i hvert fall at vi har gjort det. Ullensaker Kisa ser ut som det er samme 11. Og Kristiansund også ser ut som å stille med sin elve som avslutter kampen. Hadde jo en spiller ute da med skade, Erlend Sivertsen, som måtte forlate banen da. Og Tommy Edvardsen kom inn. Der er da, ja, ikke kampen i gang. Der er i alle fall kampen i gang her i Kristiansund. Og kan det bli skåringer her? I så fall første skåringen for noen av disse to lagene i årets første revisjon. Ballen går vel ut til Husbark? Nei, dommer vel at dette er hjørnespark til Ullensaker Kisa. Da blir det. Kan få seg en sjanse med en gang. Ja, før det gått minuttet her. Inn i feltet, og så får det hedde under der Røsand, han vil lese om å våke. Kalydra, ja, blir tatt av Mark, og helt greit frittpark. Kalydra for øvrig, nummer 10 hos Kristiansund, hadde en rimelig bra første omgang. Ikke minst Stamne Strø på motsatt side, nummer 9 hos Kristiansund, det var også veldig bra, og etter kort så skapte det også store sjanser for heimelaget.
Det saker Kisa har ikke fått særlig til framover, det kan oss vel si. Mangler litt siste passningene på Ulk Kisa i denne kampen, så langt i alle fall. Men 45 minutter på å snu det. Alle muligheter altså med 0-0 her oppe i Kristiansund. Dagens høgste over Lysmasta. Så er det Mendy hos Kristiansund som vinner den. Ser etter Bamba inn i feltet. Ja, så blir det kort imot Kalidra som nok en gang får avsluttet på mål. Og nok en gang så er det Alexander Bangen som akkurat der han skal være og få redda under ballen. Strålende er det. Godt spill var det fra Mendy og Kalidra som drog seg inn i feltet og inn på fem meter. Den fikk avsluttet, men på nærmeste stolpe der stod Bangen. Så det er Koli som blir tatt der. Frispark da til Kristiansund. Amari forstår ingenting av det. Uten at det blir Jan Morten Tenøy, dagens dommer, veldig. Frispark, og det er Stamnestrø som står der, og det er Tommy Edvardsen. Og i mål venter Alexander Vangen. Han har hatt en god dag på jobb så langt. Så om Kristiansund kan klare det å få ballen i målet. Stamnestrø skyter! Stamnestrø og Vangen, han redder under som vanlig. Han må snart begynne å si. Det har vært en del sjanser nå da. I alle fall 5-6 redninger har Vangen gjort. Koli til Ulvestad. Ny Ulvestad. Dan Peter er det som er midtstopper. Poul Erik er midtbanespiller hos Kristiansund. To brødre der. Koli. Og så får Ulkisa hindre den gjennombrudspassningen. Så en lang ball mot Nikolaisen. Vanskelig jobb da, selvsagt. Momutters alene og to store midtstoppere rundt seg. Kolbjørnsrud innkastet. Får snusse rundt og kom seg ned. Ja, så ble han holdt under av Koli. Ja, han må få få vekk litt regndrypper fra kamera også. Det skal begynne å regne også nå, og i tillegg til vinden her så blir det rett trivelig. Kristiansund med nytt innkast, Røsan. Ja, hva låter det til Koli? Koli slår tilbake igjen til Bjerkås og helt tilbake til keeper Valderhaug. Kan lydre opp for heimlaget, og så roter han i vekken der da. Litt for skarp sving. Susende takling var det, og Stamnestrø. Mot ham var det, men Røsan plukker den opp. Så er det Edvardsen som kommer på venstre sida. Forbi da. Ja, nesten i alle fall. Vi har fått en billett i kast da. Rosenborg fått 1-0. Tom Edvardsen kaster inn. Og så er det Ulfstad. Og så er det mål! Nesten mål i alle fall. Ja, det var et bra forsøk det. Ulfstad som kom fram. Fikk også lagt inn da, og Mendy det var Strandberg som det er Mendy som var der og fikk skåring i første divisjon avslutningen, men utenfor mål altså. Amal William Pellegrino fremdeles 0-0 her i Kristiansund. Fremdeles, som oss vel kunne si at det er heimlaget som har trykket og skaper sjansene.
Kisa klarer ikke å få spillet til å gli fremover. Får ikke med seg angrepsspillere frem og får ikke spillet til å bli farlig framfor keeper Valderhaug hos Kristiansund. Forløpig. Røsa. Trykker fint der. Og fin passning inn. Men det kommer selvsagt keeper Vangen ut, og så er det ingen straffer, selv om publikum her i Kristiansund gjerne vil ha det. Mener at Bamba blir stengt der. Så er det Ylvestad som vinner og takler samtidig. Ja, det er i hvert fall litt temperatur ute på banen, det er bra det. Langt ut bak nå fra Vangen, og Ylkisa får flytte fram spillerne. Ut mot venstre, men Koli får grei kontroll på den. Kolbjørnsrud. Gjever. Snurrer rundt et par-tre ganger og får vekk Ylvestad da. Kolbjørnsrud vinner den for Ylkisa. Setter fart inn mot 16 og tilbake igjen til Mork. Snus på høyre kanten, og helt tilbake da til Asani, egen banehalder, og så helt til keeper da, tilbake igjen til utgangspunktet her. Ball frem som ikke noe problem for Koli. Så det er Kalidra som vel blir taklet der fra islendingen. Laksdal. Langt hold å skyte på, spesielt når Ylkisa er en såpass god keeper som Alexander Vangen. Kanskje ut som jeg har tenkt å prøve, men det blir vel en vipp inn i feltet. Ja, han prøver faktisk det, men går helt inn til keeper her. Se om Ylkisa kan klare å skape noe. Gjever. Så en håpløs passning fra Morten Gjever. Langt bak egen spiller. Ny spåring på Aspmyra. Både Glimt som lar 2-2. Kissa kan klare å komme seg frem, han gjør ikke det. Kristiansund og Kaludra som får kontroll. Koli går også frem på siden, men denne gangen så stopper Ylkisa den, men en mann kun på banehalvdelen til Kristiansund har Ylkisa, da er det vanskelig. Men får i hvert fall et innkast, og så blir det også et bytte. Det er Ødemarksbakken som går av. Og inn så er det nummer 21, og det er Ahmed Suleiman som da kommer inn. Kolbjørnsrud og innkastet. Spillbytte har gått Ylkisa. Ut spiller nummer 16, Kristoffer Ødemarksbakken. Inn spiller nummer 21, Ahmed Suleiman. Så er det Kristiansund som nok en gang vinner. Valva får sett i angrep. Kjemmer kontering. Bamba finner ingen å spille til før der. Edvardsen ut til Kalidra. Skåring på Gjære. Det er greit forbi en mann. Og to og tre. Inn til Mendy. Skyte! Å, det var Bamba som fikk kommet seg fri. Men heldigvis for Ylkisa så får Truls Gjerstad vel en fot på den, så den går utenfor mål. Bjørn Sparta til heimelaget.
skapte litt farligheter på et par hjørnespark i første omgang i Kristiansund. Sjån om Tom Edvardsen kan levere presist, og Kristiansund kan komme i ledelsen her. Tom Edvardsen inn i feltet. Ulvestad. Så blir det klarert langt ut, og Kaludra er det som får den. Sureinvann i ryggen. Lingemann vinker fra livet, men dommer lar det gå. Kaludra i forsvaret og til innkast. Da er det sannsynligvis et langt innkast da. Joakim Bjerkås inn mot femmeteren. Han må gi der og får herda ut. Suleiman beiner den videre framover. Og så går den rett i Ulkisa-spilleren. Og så blåser rommet. Røsand tar den. Til Koli, tilbake igjen da til Bjerkås og ut til Edvardsen der. Ulvestad, så litt vanskelig valg nå da blir det. Da kan Ulkisa komme fram her. Suleiman, nå er det nesten, men en liten par skoster altså for liten der da. Ut til Ulvestad. Edvardsen til Kaludra. Kaludra setter fart langs sidelinja. Går forbi Mork. Trekker seg innover. Så er det Røsand som kommer og prøver å få ballen inn da til spisskollega Bamba. Bamba snur og skyter igjen. Denne gangen, denne gangen også. Via et Ulkisa-bein når det blir corner. Snart 15 minutter av andre omgangen. Noen gang da så er det Tommy Edvardsen som er ute og tar hjørnesparket. Utover skrudd blir det. Ulvestad starter innover. Går forbi han. Og til broder Dan Peter Ulvestad som fyrer den langt, langt over. Det er fra vidt oppløftende takte av heimelaget, men klarer altså ikke å få ballen i mål så langt. Alexander Vangen er fremdeles mann i Ulkisa, og framme på banen har altså ikke Ulkisa klart å få til noe som helst nå. Må bli mer presise i passningsspillet sitt. Og sånn som dette her, det blir jo ingenting av, selv sagt. Da er det Kristiansund som noen gang får muligheten til å bygge opp et angrep. Helt tilbake da til Bjerkås. Så et sugende løp fra Bamba, men det når det vel aldri. Det er ikke det, og noen ganger utspark fra Vangen. Ut mot venstre. Amadi er der, men klarer ikke å nå den. Erik Ulfstad til Stammestrø. Stammestrø blir stoppet av Gjørstad. Koli. Så er det Kaludra som fyrer av, men rett på keeper. Det er vanskelig å få presis utspillet i denne vinden her. Det er
klart, og det burde jeg vel sett. Og litt merkelig kanskje jeg ikke startet med heller et utkast til egne spillere lavt, så de får i hvert fall ballkontroll. Men denne gangen så ser det ut som Ulkisa kan klare å bygge opp et angrep. Gjørstad ut til Kolbjørnsrud, inn i feltet. Farlig innlegg der. Får beina under her av heimelaget. Suleiman klarer ikke å komme seg forbi stammestrøet og må ty til ulovligheter. Ingen kort fra dommer Tenøy. Et gult kort så langt, det var Amari som fikk det. Ball framme mot Bamba. Klarerer ut til Amari. Mann i rygg, får levert til egen spiller. Bra det, Mork. Starter på løp rundt og får vel kanskje ballen fra Gjever. Det er han. Bra spill nå faktisk av Ulkisa. Så blir det klarert ut til innkast. Ja, Ulkisa får flytte opp laget nå da. Det kjennes greit det å få laget inn på motstanderens halvannenhalvdel en periode. Langt innkast. Hedda ut fra heimelaget. Hedda inn mot Amadi. Nå heller ikke denne gang ballen. Så er det et befriende langt spark. Og Bamba jager. Da må rett og slett Kristiansen gi til innkast. Koli er det som skal ta det. Røysan prøver å få seg et hjørnespark vel, og gjorde det. Vinner et hjørnespark for heimelaget. Kan bli farlig da. Små tørke kamera så seg klar til eventuelle farligheter her. Den går vel på bakerste, går den ut. Nei. Faktisk til nytt hjørnespark. Må si at det sliter litt faktisk med skjul her i regnværet. På ruta som er i studio her, den er ingen vindusfisker, så må se om vi klarer å få med oss alt allikevel. Tom Edvardsen er det i hvert fall som gjør seg klar til å ta hjørnesparket. Da blir det innoverskruta når det kommer fra den sida. Inn mot femmeteren og stusser videre. Men det blir stusset forbi alt og det blir innkast til Ulkisa. Det er fart på innbytteren også. Det er god oppvarming på andre sida her, ser oss. Og så har det begynt med bytte utover nå. Sliter med å komme seg da inn på motsatt banehalvdel Ulkisa. Suleiman stusser den videre. Men Kristiansund har kontroll. Presser høyt nå. Snart holder man inn på Ulkisa sin banehalvdel. Ulvestad setter fart framover. Ut mot Edvardsen. Edvardsen inn i feltet til Bamba, som denne gangen mister ballen. Kolbjørnsrud får Ulkisa, får vel klarert den ut. Noen gang så er det Kristiansund som vinner ballen tilbake. Inne på Ulkisas banehalvdel. Ja, se om Ulvestad Edvardsen kan skape noe farligheter. Røsan er aktiv og mye involvert. Noen gang setter fart. Liten chip der. Så går den forbi, og så er det Suleiman og Amari. Kjører Mork ut på kanten. Mork inn i feltet mot Amari, som header! Åh, den var ikke langt under Amari. Litt mer kraft på den, så hadde den sett i nettmaskene. Første skikkelig store sjansen for Ulkisa denne omgangen. Og et bra innlegg var det også. Bra angrep. Og Amari var altså et lite trykk ekstra der, så hadde den sittet der.
Det är det Kristiansund som prövar av mot Bamba som hur en del involverat din omgång här. Och så prövar på en akrobatisk spark där från Stammeströ. Men det till Colli in i fältet. Hårt, men Ulkisa får klarhet, men inte längre än 20-30 meter. Ny ball in i fältet. Nok en gång så är det Ulvestad som vinner för Kristiansund och så blir det beina ut till inkast. Och så är det en skada också. Det är Kolbjörnsrud som ligger nere. Där är det... Ja. Fortsätt lite tryck, men... Inte värre än han kan fortsätta se ut som. Kolloidå med inkaster och hur vindkastaren tar tak i mikrofonen här. Det är framdeles vindfyllt i Kristiansund. Till Ulvestad tillbaka till Colli. Colli en fin utvarsskruv till Kalydra. Ligger så här på högre sidan nu då. Så är det Ulvestad som kommer. Och så in till... Bamba som fyr av, men blir blockert. Mork. Så vinner Kristiansund ballen igen på utkisa sin banehållighet. Rösan, det är bra. In tillbaka till Ulvestad. Ut till Tommy Edvardsen. Tommy Edvardsen. Prøver en kross her. Der er Colli helt alene, høyre bekken. Ylvestad tilbake igjen til Colli. Colli tilbake igjen til Ylvestad som rett og slett bare setter fart framover og prøver kanskje et skudd. Ja, gjør ikke det. Bamba. Colli drar, prøver å finne Bamba tilbake, men klarer ikke det. Da kan Ulkisa komme helt alene. Er det Anine som Egra har kommet inn? Anine. Så er det Mork. Mork ut og inn i feltet der. Det er Mari som får tatt ned. Men Bjerkås får fyrt under for heimlaget. Leisen som har gått ut for Ulkisa når da Anene kom inn. Tidligere Vålerenga spiller. Kolbjørnsrud. Gjørstad. Tilbake til Kristiansen, og så går det litt ned da. Nyvær. Kristiansen. Anene. Så... Og Gjørstad med seg ball her og prøver et skudd. Går rett i Ulvestad. Rett i blokka med andre ord. Fredrik Kalydra som berger den ball, men Ulkisa står opp nå. Ulkisa kommer med bra med folk. Amadi kjemper med seg ballen. Bra gjort det. Inn i feltet der, venter han inne, så går ballen bakover, og så Kolbjørnsrud redder den. Får på seg Stammeløsrud, og blir avlåst for frispark. Og Hvitlott, 3 for Thor, 3 for Thor, 0-4, 0-4. Treneren hentet i kiosken etter kampslutt. Spilt i 70 minutter her i Kristiansund. Det er fremdeles 0-0 altså. Akkurat nå, siste par minutter, så er det Ulkisa som har hatt litt mer ball. Bytte inn Anine også. Nytt bytte. Denne gangen så er det Kristiansund som skal bytte. Og det er Mendivel som skal ut.
fattet ikke det med en gang, men nå får han fart på beina. Mendy, ingen scoring i dag heller da på Sean Alzan Mendy. Fjorårets toppskårer for Kristiansund. Og inn da så kommer Jonas Kippersund Rønningen. Men først nå da så skal Kolbjørnsrud kaste. Kisa med to mann inn i 16 meter. Stålen kommer inn der. Det gir han ikke. Jonas Kippersund Rønningen. Koli. Røsan. Overalt Røsan på tida. Hører bra inn i kampen. Ylvestad. Kalydra. Utgjent til Tommy Edvardsen. Edvardsen ser et mulighet inn i feltet, men spiller tilbake til Kalydra, som da så at vi kom med Rønningen, var på bakerste, men kom ikke så langt av ballen. Mot den ene. Den vinner nok en gang hjemlaget. Rønningen da. Utkvilt og bra med kreftet skal vel utfordre opp på høyre kanten. Kommer ingen i feltet der. Inn mot Kalydra som prøver et vridskudd. Åh, den var ikke langt under, rett og slett. En del publikummer her som så den i mål. Sneik seg rett utenfor stangen fra Liridon Kalydra der. Ikke var noe sagt på om Kristiansund hadde ledet i 0 denne kampen, men fremdeles altså så er det 0-0. Det er også spilt i 73 minutter. Koli får hjemlaget, innkastet. Ser det som Kalydra da er blitt flyttet frem som spiss, og at Rønningen som da kom inn blir høyre kant for hjemlaget. Han er inn i feltet for Ulkisa, men når ikke han, men det er en dårlig klarering fra Ylvestad som gjør at bortelaget kan få seg en corner, og da er det straks farligere med Anine og Amori inne foran keeper. Rundt keeper så er vel muligheter til å få en ball inn. Spiller en kort corner. Suleiman inn i feltet. Den går vel utover dørlinja og utspark fra Valderhaug. Inn i de siste 15 minutter av kampen her i Kristiansund. Skal disse lagene fremdeles stå med null i målprotokollen. Klarer ikke å få ballen i mål altså så langt da. 0-3 og 0-2 var henholdsvis oppgjøret til Kristiansund og Ulkisa i første kamp. Ulvestad vinner. Rønningen får med seg ballen, da innover. Motstander Strø får vippa den videre til mot Bamba i alle fall. Men der får Laksdal rydde under og klarert tilbake til keeper. Keeper kan ta seg litt tid og nok en gang så prøver et langt utspark. Mot Anine, når ikke opp Anine. Så vinner Rønningen for hjemlaget. Hjemlaget Rønningen setter fart langs sidelinja. Her er 2-3 mann inn i feltet. Så altså blir det for dårlig, men Damne Strø er det som vinner tilbake. Inn i feltet. Så altså blir den blokkert og utspark. Nok en gang så blir det innkastet til Kristiansund på høyre siden her. Rønningen
Bedre passning denne gangen til Stamnestrø. Snur rundt og tilbake. Finner ikke med spillere. Men Kol-Erik Ulvestad. Mot rønningen. Ja, fin dragning der. Så er det Kaludra da. Så venter litt for lenge. Prøver å sette inn et lite trykk nå da Kristiansund i løpet av det siste kvarteret. Få sitt første mål på ny stadion. Kan være greit at vil jeg tro at jeg syns at jeg lager første mål selv. Men kan bli lest 0-0 også. Spiller nummer 9, Magnus Stamnestrø. Kolbjørn Trum innkaster en ny spiller inn for Kisa. Og det er nummer 14, det er Amari da som har løpt seg ferdig for dagen i dag. Og da er det vel Stanley i Hugba som kommer inn for bortelaget. Det som var i fjor, jeg spilte, møtte ukrainere også i fjor, disse to lagene, da var det slik at bortelaget vant begge plasser. Det var vel 2-0 her til Ulkisa i fjor, mens Kristiansund vel slo Ulkisa 4-1 i motsatt dag. Valderhaug tar seg en god tid, sikter. Og finner ingen med spillere. Koli. Til rønningen. Setter fart innover. Går og går og går. Prøver på et skudd også. Så går den via en Ulkisa-spiller og ut til Jørnes Park. Ja, så ut som nå fikk vi ikke skikkelig treff på ballen der, Rønningen, men klart med en retningsforandring så blir det fort farlig uansett. Heldigvis for keeper Vangen så gikk den utenfor stangen også. Det gjelder det å tørke av kameraet her for oss klar til Jørnes Park. Det er Liridon Kaludra. En av de bedre på banen her i dag som skal ta det. Utoverskrudd. Inn i feltet. Altså, det var vel rett og slett dårlig slått Jonas Barthe. Typisk nok det som skryter av en spiller. Så kan vi sikre på at neste involvering av den er dårlig. Og det var det også her av Liridon Kaludra. Koli. Så helt tilbake igjen da, til Bjerkås. Ut til Edvardsen. Det er også et prøve på en direkte æra fra Røsand, men den går ufarlig utenfor. 79 minutter, fremdeles 0-0. Dommeren mener at keeper Vangen må få farta. Ikke drøy i tida. Rønningen for heimelaget. Det er Edvardsen som kommer i stor fart på styret her. Får også lagt inn, men en bra jobb her av Mark var det som fikk rydda opp, men Kristiansund kommer igjen. Koli ut på kanten. Dagens tilskuerantall. Jeg presenterer det er basert på antall solgte billetter. Så får vel Kisa klarert den. 228 er på Kristiansund stadion i dag. Ulvestad. På solgte billetter. Takk skal vi ha. Så en landball mot Annino. Nå vel ikke den, nei. Det ordner seg for heimlag og Bjerkås som tar med seg keeper Valderhaug tilbake igjen til Bjerkås, tilbake til Valderhaug, og så blir det vel et langt utspark da. Oi,
högt flygande Eriksrud där. Kristiansen var väl där. Erik tillbaka till broder Dan Peter och så är det Rysan och Rysan till Ylvestad. Nu kommer sig upp längs vänster sida. Det är söndag 10:20. In i fältet. Så är det Kalidrare. Och Stamlestrø! Stamlestrø! Laga målet för heimelaget. Det första på ny stadion, det första i 2014. Magnus Stamnestrø som lite tidigare nog vart valt till kampens spelare för heimelaget här av publikum. Och här svarte han på den med en scoring. Och Kristiansund leder alltså 1-0. Och spelt i 82 minuter. Stamnestrø altså, som har vært god i denne kampen, sammen med blant annet Kaludra. Og her var han altså frem på og fikk fyrt av. Og denne gangen så kunne ikke engang Alexander Vangen få holdt den ballen utenfor mål. 1-0 til Kristiansund. Og da, Ulkisa, da må dere i angrep. Så det blir poeng her. Første mål altså på ny stadion for Kristiansund, og det er da Stamnestrø som laget det. Det er jo greit å ha på CV-en det, tror jeg. Ulkisa. Mot han inne, men Gustav får klarert ut. Det har vært bra bak i forsvaret hos Kristiansund. Ulvestad. Kristiansund da venter på bortlaget. Ut mot Sydengvann. Klarer ikke å nå takke den ballen, og derimot avblåst. Og så blir han hissig og sur for det at han blir avblåst, og så blir det gult kort. Og veldig unødvendig av Sydengvann. Ut fra Valderhaug. Rønningen. Gjørst av beinevålen i retning Annine. Brådet er også rett og slett safety first her. Nicoli som slår den ballen langt ut på parkeringsplassen her i Kristiansund. Mork. Overlatt det til Kolbjørnsrud. Nytt bytte blir det her. Det er Bamba vel som går av. Det er det. Det er Bamba som går av. Det er Tor Erik Torske som kommer på. Spillbytte hos hjemmelaget. Bamba gikk ut. Inn. Nummer 6. Tor Erik Torske. Så er ballen langt ut fra Kristiansen. Spilt over i 85 minutter her i Kristiansund. 5 minutter å gjøre på for bortlaget for å få seg et poeng. Jeg klarer heimlaget å sikre seg 3 poeng på sin nye heimbane. Kalidra. Og så er det Suleiman som gjør en veldig god jobb der. Kjenner seg forbi en mann og to mann også. Men da så blir det en mann for mye, men får i alle fall innkastet. Innkastet kjapt tatt.
så är det Stammestrø som vinner den för heimlaget. Kaludra. Røsson som kriger seg til et innkast. Røsson hever motoren i dette laget, heimlaget. Jobber utrolig godt. Og ballvinner altså. Mot Kaludra. Edvardsen også klarerer mot Anene nok en gang. Nok en gang så får forsvaret til Kristiansund kontroll. Koli tilbake til egen keeper. 1-0 altså. 87 minutter spilt. Innkast til heimlaget. Var selvsagt plutselig veldig god tid nå da. Kristiansund. Så er det Tor-Erik Torsk som kommer inn til Kaludra som denne gangen heller ikke klarer å få ballen innenfor stolpen. Bangen da. Hatt en meget god kamp. Gode redninger i første omgang. Men vi måtte også gi tapt når Stammestrø traff skikkelig. Og Nass Sotra har økt til 3-1 mot Hamkam. Prøver nå å komme seg i angrep utkisa. Bra spill også. Innlegget kommer i dag. Og så blir det innkast. Det gjelder å få flytte opp laget. Det gjør jo det. Får 3-4 mann nå inn i 60 meter. Det er et langt innkast. Kolbjørn tror også kommer opp for utkisa. Innkast der da, men ikke langt nok. Det betyr at Tor-Erik Torske og Kristiansund kan få tatt over den. Og så er det en lang, lang fot som redder en farlig sjanse for Kristiansund. Helt tilbake igjen til Koli som tar med seg rønningen kanskje. Nei, god skjøl, Erkoli. Torske prøver å finne rønningen, men den tar Ulkisa seg av. Tilbake til Vangen. Kristiansen. I hubba som kom inn og nå for ikke så alt for lenge siden for bortlaget. Så er det Ulvestad. Stammestrø. Bra jobba tilbake fra Ulkisa og i hubba. Og nede så vi ikke med innlegget. Åh, farlig! Og 3 centimeter for kort der da for å nå den. Med klockan är passerat 90 minuter. Inkast till hemlaget. 1-0 alltså. Jagar nu Ulkisa. Sulaiman. Försiktig nog ingen protest där. Då blir det nytt gult. Skåring av Thomas Sørum. Ja, spørsmålet om det går tida går fra Ulkisa. Minimum tillegg av spilletid, 3 minutter. 3 minutter tillegg, som dere kanskje hørte. Vi begynte på hver tida allereie. Virun Kaludra, Edvardsen. Løfter den fremover her nå, innkast. Vi hyppet tilbake, og så også en feilpassning som Torske snappet opp. Torske til
Kolydra tillbaka till Torske. Stamnestrø kämpar och lagar frispark. De kan utkisa för att flytta upp laget. Och så är det ett gult kort för att spela fotboll. Väldigt unämnande det. Kolydra var väl som gjorde. Gult kort på KFK-spelare nummer 10, Lirido Kolydra. Den inne och mot bakarsverken Mork, men där är väl keeper Valderaug och har kontroll på det. Spåring i Sarsborg. Sarsborg nu loppet start 1-1. Med det sista då, utsparket från Valderaug i kampen. I null står det här och långt in i overtida. Rönningen. Så blir det en beina utbörde. Och Kristiansund spelarna har sagt väldigt god tid. Kåli till Stammestrø. Lämpar den bara framöver och utöver Dölinje och utspark då från Vangen. Det är nog... Siste muligheten er ikke det heller, for der blåser nemlig dommer Tenney av kampen. Det endte med 1-0-seier til heimlaget på sin nye heimbane. Innvielsen av Kristiansund stadion kunne selvsagt da ikke blitt bedre. Men det var endt opp med en seier og 3 poeng. Og Stammestrø altså laget målet i de 83. minutt var det at han laget målet. Og Kristiansund hadde nok de store sjansene og utkisa ikke mange. Det var et par headinger som det var nærmest på da utkisa i andre omgang. Men i første omgang så hadde Kristiansund 4 gode skudd mulighet på mål og var en god Alexander Vangen som holdt Ulkisa inn i kampen da. I andre omgang så fortsetter det litt med at Kristiansund var i føringen. Og til slutt altså, så kom målet med Stamnestrø. 1-0 her i Kristiansund. 1200 tilskuere, i alle fall 1200 solgte billetter, var det som fikk med seg premieren på ny stadion til Kristiansund. Og det kan bli mer moro for Kristiansund-publikummet. Ser bra ut, måste jag kunna säga, till första hemmakamp för hemlaget. Ulkisa är nog lätt att jobba med utöver mot ny träningsvike, ny kamp om en vike. Det var allt härifrån Kristiansund. Sisport, tackar för följa. Önskar dig en fin söndag.